for min står det Remington... Ja, men jeg har Winchester. Ja. Det er sånn. 870 Express Magnum. Winchester, er det engelsk? Er det amerikansk? Eller er det jo engelsk? Jeg tror han skulle dreie fra sør-øst til nord, nei, fra nord-øst til sør-øst. Ja. Der gikk jeg i går, for det er der i Skar, der så er det sånn lyng ned. Så kom du ned til sånn en flade, eller sånn en dump. Men jeg vet ikke om jeg skal vente, kan heller vente med å skrømme de. For jeg lurer på om vi kan snike oss herfra rundt der etterpå. Nei, altså, nå som er så tidlig på morgenen, så kan jeg gjerne trekke en del fugle gjennom sundet her. Men på denne vinden, så de to vi har sett nå, de har gått. De har kommet... Vet du, her ligger det far meg an. Ja, han er ful. Men ser du det? De fløy bort, og så lander de ved den andre enda. Eller, de fløy i hvert fall bort. Nå er de landet nå. Og det er det som er... Se den, se den, se den, se den. For langt hold. De lette jo rett ned forbi beidene hans sine. Der svarte han. De er hardskutte, vet du, når de ligger på vannet. Skal jeg hente båden? Sam, han er den beste plasseringen. Nå har vi en. Jeg liker et behov. Når du går rundt der, ja. De vil jo lettere fly den veien. Ja. Skal jeg sitte igjen her? Ja, det var kanskje lurt. Der ligger veien. Jeg tror rett ned forbi her, men jeg bare håper ikke de svømmer andre veien. Jeg tror ikke de har sett meg. Jeg så en så jækla fint låt her i Skara der, men han hadde jo allerede sett meg, og der begynner de å svømme utover. Thank you.
kan vi se her. Sam kan ta det. Nei. For langt hold. Det vi gjør med sånne dykkender som dette, det er at før de blir kalde, så egentlig så fort som mulig, så bare renser vi det. Skjer ut brystfileten. For da er det mindre sjans for at du får liksom transmak i kjøttet. Du bare finner sånn, hinna. Det er ikke den skarpeste kniven. Men som regel så er det bare fint å rive opp sånn. Sånn. Det har du, se her, du haglen. Den går ikke så langt inn. Jeg har skutt til fugler. Da skjer det bare ned langs brystbeinet sånn. Så er det egentlig bare å skrabe det av. Følge hinna sånn. Sant. Om ikke fugle holder høyere kroppstemperatur enn mennesker, gjør det ikke det? Ja, jeg vet ikke. I hvert fall når en ruger egg, så er det jo 37,6 grader. Ja. Se her, sånn fett som det får vi bare vekk. Her ligger det transmak. Sånn. Med den. Her er jo da kråsen. Og det er jo tyggemuskelen til fugler. Mange fugler som er det sånn. Typisk du ser duer og sånn, de går også på veiene. Der spiser de småstein. Men her er de jo skjell, så de er jo på en måte litt sånn hard. Så de er jo på en måte litt sånn knusete i utgangspunktet. Det er en jækla svær muskel som er i forbindelse med tarmen. Som de knuser det de skal spise. Så her er det bare masse blåskjell. Så er det bare for å skal legge det sånn. Skal jeg bare skylle denne sjøven etterpå. Og så er det egentlig lever også. Det er jo egentlig ganske god. Lave vokk. Anne vokk. Var det ikke det? Ja. Vi skal få vokke grønnsaker til. Men nå har jeg marinert Anna i den morges. I masse gode eksotiske krydder. Og så
Så vi tar det ut av marinaden og ser hvordan det ser ut. Så nå har jeg renset litt vekk av denne her læraktige huden. Så er det litt sånn blåskillrest her også, som ligger. Bare rens og skyller det godt. Det er veldig bra. Lever. Nei, det er kås. Dette er lever. Og dette er hjertet. Se, til og med blod her. Jeg får bare skylt ut alt det blodet. Så er det snaddermal. Stilken er jo noe av det beste på kroppen, synes jeg. Kutter bare vekk de trevlene her. Sånn. Nå har jeg marinert med hvitløk, nellik, stjerneanis, litt paprika og kardemomme og litt kumin, pepper. Og så har jeg hatt litt grann curry. Og så har jeg hatt sojasaus over hele, og så har jeg hatt sitronsaft og sitronsaft og hvitvinsedik bare for å ha litt syre. Og så har jeg ikke gjort noe med lever og kåsen og det, for jeg tenkte, nå skal vi bare smage oss ned smager. Synes du laver det liksom en biff? For sånn ihjelkokt kjød, det er ikke noe godt. Må jeg bare si det at når jeg nevnte alt jeg hadde marinert i tidligere, så glemte jeg å si at jeg har brukt kanel. For kanel er litt sånn krydder som tar vekk litt sånn blodsmør og sånn type. Hvis du laver lever på steg, så er det veldig godt å ha kanel i. Mmm! Åh! Oh, dette blir dødsgodt! Mmm! Jeg tror hva du gjør. Så gir vi de over i en ildfast form, og så tar vi de siste restene i ovnen. Oi. Det er godt. Det er spennende stykke kødd. Mye kryddersmak, men mye... Ja, men jeg tror det klær. Veldig mye smak i kødd, som kommer og... Åh! Mm. Du filmer at jeg slenger det opp igjen. Platt med smør. Det er veldig bra å bare begynne å krydre og pepper det mens du steiger den. Så får du masse smak. Sånn. Jeg vet ikke hvorfor. Men hvis du på en måte steiger det uten pepper, og så har du salt og pepper, og så tar du på det etterpå, så blir det ikke samme smaken. Det er noe at det går inn i soppen, jeg vet ikke. Sånn. Jeg har litt av vann i den pannen. Og her er det mye god smak. Her er alt det gode steiget. Smagen. Så etter du har stekt, så bare skvelder på det vann, eller vin, eller det du har. Med godt i mat. Og så tar du vare på det. Da får du litt vann. Så damper du det egentlig. Du må ikke få det begynne å koke den her bonden. Litt slottet. Så bruker den steget. Ja. Flydans og honning. Smeller ni på. Masse over. Vi ser om det er edelig. Det var godt. Ja da. Ja. Jeg synes det var veldig godt. Det er jo veldig kraftig smak. Men jeg føler det er liksom sånn skikkelig vintermat. Proppfull av akkurat det vi trenger på vinteren. Jernpannet er det beste. Den teflonen kan bare gå og legge seg. Det er god jernpanne, har du resten av livet.
Det kan være at fordi det er så fint vær, at reven ligger ute, så ligger han gjerne midt ut på en mark med litt høyde på grasset, så ligger han der i sola og slapper av. Men vi kan ikke gi oss enda, men vi skal bare ha en liten kagepause. Så ligger han kanskje en annen plass. Så får vi bare vente og se. Det har gått mye kage i hvert fall. Ja, men han er mer taktiker. Han stoler jeg mest på. Man bruger alltid den bedst. Så må der en, der er næstbedst altid. Det lugter surt som grævling. Det lugter overhovedet ikke af ræv. Og så den skade på halen der, det er heller ikke typisk ræv, der er lavet en skade på en hal. Der skal jeg kan træffe mest spidsen og holde. Men prøv lige at lugte. Her er helt sur. Ja. Den røv lidt. Det var reven. Helvede! Har jeg rullet fandme af i hullet? Sam, kom med ham! Jeg synes, han ruller ikke. Nej, du skal lige holde dig væk på hullet også. Hvad er nu? Hvad kan I høre nu der, Anna? Vi har ikke langt igjen, det er bare rett her. Jeg kan høre bjeffinger, jeg kan høre dunking, og jeg kan høre alt. Kan du høre bjeffinger også? Ja, ja.
Ja, nå har vi fått opp begge hundene, og så har vi prøvd, vi har jo gravt masse her, og prøvd å sette tau på hunden for å sende den inn igjen. Og, men den reven, ja, nå vet vi jo ikke, der er gangen på kryss og tvers her. Plutselig så kom hunden opp ut av et hål der borte, og nå har vi i hvert fall fått tilbake igjen hunden, så det er jo bra. I det minste, men det virker som vi kanskje må gi oss nå med dette, og så bare la det være, for ellers så kan vi bli stående her og grave i ukesvis.